velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast med meg, Klaus Jakobsen fra podcastbua i Sandefjord, Vestfold, Solriket, Solfylke, you name it. Datoen i dag er 4. mars 2024. Husk det i tilfelle noen ved sengen du lytter på denne episoden. Datoen i dag er altså 4. mars 2024, og blant annet så er det jo Super Tuesday i morgen, og derfor nevner jeg jo datoen. Det hadde jeg jo gjort uansett. Sånn er det nå. Det er mars, folkens. Det er mars, og våren er virkelig rett rundt hjørnet. Og det regner her i dagesvis nå, og det skal regne i flere dager til da. En liten pause i dag da, men det betyr jo bare at sneen forsvinner. Sneen forsvinner, den forhatte jævla pokker, sneen forsvinner! I hate it. Det er pest og kolera samtidig, for å si det sånn da. Dersom du har lyst til å bidra til en krone eller to til oss i redaksjonen i Liberaleren, så gjør det på Vips nummer 579172, Vips nummer 579172. Vi hadde satt stort, stort pris på det hvis du bidrar med noen kroner der, for å si det pent da. Så, og du må jo gjerne lese dine nyheter på liberaleren.no. Ja, daglige nyheter med alle mulige innhold, men med en liberal tvist og vri. Og vi har pratet litt om det i redaksjonen, og det at den ekte, rene, frie, liberale redaksjonen blir tynnere og tynnere i rekken. For eksempel, der var jo Minerva en gang i tida, men blir stadig mer og mer konservativ. Og det er utviklingen, rett og slett dessverre, overalt. Worldwide. Ting blir mer konservativt. Hvorfor det? Hvorfor er friheten gitt slipp? Og hvorfor er ikke det perspektivet på at vi eier vår egen kropp, vi har eiendomsrett over det vi har i livet, og vår kropp og alt sammen? Hvorfor skal det bli svakere og svakere fordi verden står i trøbbel? Er det ikke da vi bør jobbe frem og hylle frem den selvstendige friheten som enkeltindivider skal sitte på? Ikke vet jeg, men i hvert fall støtt liberaleren, det hadde vi satt stor, stor pris på. Endelig så vant Nikki Haley til slutt et nominasjonsvalg mot Trump. Nikki Haley gikk til topps i hovedstaden Washington D.C., ifølge nyhetsbyråene AP og Reuters. Ifølge Reuters fikk Haley 62,9% av stemmene, mens motkandidat og tidligere president Donald Trump fikk 33,2%. Dermed skriver Nikki Haley et stykke historie. Hun er den første kvinnen som noen gang har vunnet et republikansk primærvalg, sier talspersonen for Haley, Olivia Perez-Cubas. Flere kvinner har stilt som kandidater i det republikanske partiet, men de har trukket seg langt tidligere. Elizabeth Dole stilte som republikansk kandidat i 1999, men trakk seg før primærvalgene. Michelle Bachmann stilte i 2012, men trakk seg etter valgmøtet i Iowa. Også Carly Fiorina stilte som republikaner i 2016, men gikk ut av valgkampen etter at hun tappte New Hampshire, ifølge ABC News. Selv om seieren i Washington D.C. ga Haley en del seier, er Trump den store favoritten til å bli republikanernes kandidat før presidentvalget 5. november. Her må jeg bare si, min personlige kommentar skal komme til en annen kommentar. Min personlige kommentar er at medier generelt, og for så vidt også norske medier, skal selvfølgelig skrive om det her, for all del. Men det mangler et perspektiv her, at Haley vinner i Washington, hvor den da såkalte eliten, som for eksempel MAGA-gjengen, hater som pesten. Det er vel egentlig ikke noe stor overraskelse. Det her viser vel egentlig bare det store problemet som vi står i med USA, og som også er grunnen til at Donald Trump for så vidt har vært president en gang, og kan klare det igjen. Det er jo det her, lille mann i gata og alt det her som er så lei av eliten som skal styre og bestemme over dem på vegne av dem, og som sannsynligvis var en bidragsfaktor til stormingen av kongressen der borte. Og selvfølgelig, det er fette tullet og crazy galskap i seg selv at det skjer, og fordømmer det på alle mulige vis. Men at man ikke forstår hvorfor det blir sånn. Jeg synes ikke det er noe stor overraskelse at Nikki Haley vinner i Washington. Det spør du meg, så er kanskje stor fare for at det er den eneste staten hun vinner nominasjonsvalget i da. Og nå er ikke jeg noen stor ekspert på USA, så jeg skal ikke påstå det da. Men det kom en kommentar fra lytter Anders før jeg gikk i gang med opptak her, og han tror at valget kan bli jevnere enn vi tror da, fordi at han skriver at han tror ikke det er helt avgjort for at Trump blir kandidat for republikanerne. Og, eller jeg tror det er helt avgjort, men Anders er litt usikker på det. Og det er fordi at hans innspill er at Trump kan bli nektet å stille i mange nok stater til at han teoretisk ikke kan vinne. Så
Så spurte Anders, ja, men Trump kan jo anke alle disse statene. Og jeg vet ikke om det stemmer, så jeg kaster deg ut på 10 meter nå, Anders. Det får du tåle, men Hannes tilbakemelding er at alle disse ankene vil da i så fall bli behandlet etter valget 5. november. Etter valget 5. november. Dersom det her stemmer, så er jo det her selvfølgelig en problemstilling som også republikanerne er nødde å ta en stilling til og se etter i sømmene. For bare ta et tall da. Si at Trump er nekta å stille i 10 stater av 50 og så videre, så må man, matematikeren begynne å kalkulere, ja, kan han da vinne eller ikke vinne, liksom? Hvis det da er for eksempel 10 stater som uansett ville blitt demokratisk, historisk sett, så hadde ikke det spilt noen rolle. Men dere skjønner hvor jeg spiller hen på spillet her da. Men jeg kan ikke nok om kunnskap nok om til om det her er en reell tema eller ikke. Men jeg vet at du, Anders, følger med på veldig mye worldwide overalt, og nok har satt deg inn i det hvis det stemmer da. Så vi får se. Politisk er det jo uansett, altså det at han blir nektet å stille, ja, fyren er et herselig vesen som ikke bør være noen plass på valg, noen plass i verden. Men det er noe sånn det er amerikanerne selv som må ta den beslutningen og bestemme seg for det, og demokraterne og republikanerne som selv må velge å lande på hva de ønsker å gå for. Men uansett så er jo saken den at det er demokraterne som står bak for å prøve å hindre han i å stille, og så får man jo bare si at det er et politisk spill, men han burde ikke vært på valg uansett, spør du meg. Sånn er det da. Og i morgen da? I morgen er det jo da Super Tuesday. Da er det 15 delstater og et territorium som holder nominasjonsvalg. Blant annet store stater som California og Texas. Så i morgen, så hvis du ikke lytter med en gang jeg legger den ut her i dag, jeg skal legge den ut i dag selvfølgelig. I dag er det altså mandag, så kan det være avgjort. Og veldig ofte etter Super Tuesday så er det avgjort at da er det bare en igjen da. Men vi får nå se. Nikki Haley er jo ganske bestemt på å skal stå i det, men det må jo selvfølgelig si og mene uansett altså. Så vi får se hva som skjer da. Donald Trump, han får nå 47% oppslutning på en ny meningsmåling i New York Times, mens president Joe Biden ligger etter, han er på 43%. Målingen som er utført av ISA i samarbeid med Siena College ble publisert på lørdag, få dager før den såkalte Super Tuesday 5. mars da, som skal da, 15 delstater holde folkerik Kalifornien og Texas, det holder nominasjonsvalg da, så og rundt en tredjedel av delegatene til partienes landsmøte skal fordeles. Så vi får nå bare se hvordan det gjeng det her da. Det er spennende tider, men det er jo også kaos, shitshow, for å si det sånn da, i hele systemet der borte. Det er jo helt absurd at ikke tredje partiene får mer fokus, mer oppmerksomhet, men det er jo sånn de har satt opp systemet sitt da, og om ikke jeg husker helt feil, så er det jo litt feil narrativ igjen da, fordi at demokraterne og republikanerne står for ca. 50% av de stemmene som blir avgitt bort i statene, og third parties er så mange av de partiene der står for resten, så at du får veldig ofte inntrykk av at det er 50% av amerikanerne mot 50% av amerikanerne, men det er i realiteten 25% av amerikanerne mot 25%, så det er jo litt synd at det er sånn, men that's life. En annen ting som er synd er life, og det har vært mye dødsfall i det siste, mye plutselig, mye kreft. Flere av oss kjenner mitt liv som nå, ja, har kommet budskap om det da, og folk kjenner vi og musikkmiljøet og så videre. Det er veldig trist, men det er livet selvfølgelig, men man føler jo også at man kommer på en fase av livet hvor det begynner å skje litt veldig mye ting da. Nå gikk jo Rødts gamle traver Erling Folkvord, han døde plutselig på reise, jeg tror det var i Stockholm, 74 år gammel, hvor han var i gang med å skrive en bok om Palestina og i det hele tatt da. Så, og ved forrige navn for Rødt da, Rød Valgallianse, så var jo han den ensomme svalen deres på Stortinget. Han har vært mange år i bystyrerepresentant i Oslo bystyret og vært veldig opptatt av å bekjempe korrupsjon da, så jeg selvfølgelig går ikke ut og hyller frem noen Rødt-representanter, det er ikke det jeg sier. Men Rødt har ofte en funksjon av å være en sånn skal vi si en vaktbikkje da, en alarmerende hund som kan få rope og skrike litt innimellom, så vi ville fred over hans minne. Og så var det også at lederen av det konservative folkepartiet, Søren Pape Poulsen i Danmark, døde brått plutselig på lørdag, han ble bare 42 år gammel. Han var på et partimøte og bare datt etter det, domskjønte med noen hjerteinfarkt og klarte ikke å komme seg etter det. Så det skjer mye rart med unge mennesker om dagen. Nå så jeg jo også at det var faktisk FHI var litt ærlig og redelig ute og sa at de tror pandemien er årsak, og de vet at veldig mange konspirasjonsteoretikere har
ropte og skrek om det her da, men veldig mange unge mennesker har økt kraftig i Norge med dødsfall, og pandemien er nok en årsak, sa FHI. Jeg vil jo tro at en del av disse konspigeringene vil si at det er selvfølgelig vaksiner og så videre, og det er ikke godt å vite. Selvfølgelig kan den være en bidragsyter. Jeg har en onkel selv som døde, han var ikke ung, men vi har en slags sånn en helsemessig greier som går igjen, arvelige greier som går igjen på min mors side med aneurisme, altså utposning på blodåret. Så jeg har jo en tante som har hatt den type sprekk og overlevd to ganger, og så har jeg en som dessverre døde nå for 3 år siden, og så har jeg en tante som døde for 20 år siden. Så det går litt igjen da, og det kombo med vaksine vet jeg kan være uheldig da, så sånn er det. Det er mye som skjer om dagen. Godeste Bastesen, han som opprettet Kystpartiet og satt i en periode for Kystpartiet også, døde jo dessverre her for en uke eller to siden i en drukningsulykke, noen 70 år gammel, så det er mye som skjer om dagen. Og kongen har jo da vært mye syk, og han ble jo da nå i, var det i dag, eller hva går, nå husker jeg ikke forbi farten, det var vel kanskje i dag, ble evakuert, nei det var i går, evakuert fra Malaysia etter å ha blitt syk og fått noen infeksjoner der, og fikk jo midlertidig pacemaker installert i kroppen. Nå er han jo 87 år gammel, folkens. Det er et godt voksent individ som har jobbet hardt og stått på for nasjonen sin i all sin tid. All heder og kred til vårt kongehus. Jeg er jo selvfølgelig ikke royalist, jeg er jo da republikaner, men samtidig, vi har et kongehus da, som på en måte representerer folket på en god måte. Men prisen derimot, det er noe annet, for å si det sånn da. Speaking of pris, regjeringen tvinges nå til å støtte krigsseileren. Krigsseileren Oscar Andersson skal få hjelp av den norske stat, selv om 102-åringen er britisk statsborger og bor i Storbritannia. Det har vært skriverier om han før, fordi han risikerer å bli kastet til å bo i en campingvogn. Samtlige opposisjonspartier bekrefter overfor NRK at de vil stemme for FRP sitt forslag, som etter planen skal behandles i Stortinget 4. april. Det skal ikke være sånn at gjenlevende krigsseilere må selge personlige eiendeler, som kona til han krigsseileren Oscar har gjort. Må selge personlige eiendeler for å få muligheten til å oppholde seg på sykehjem i utlandet, sier Høyres Anna Målberg, som er saksordfører i arbeids- og inkluderingskomiteen på Stortinget. Og jeg vet jo at Tone Brenna uttalte tidligere at det kommer ikke til å bli noen endringer på området der. Og her må jeg bare si at jeg jo selvfølgelig ikke tilhenger av pengebruk i staten. Dette bør ned. Men vi skal jo selvsagt ikke glemme dem som kjempet for oss under krigen, som kjempet for friheten. Mange av krigsseilerne ble da 6-7 år ute på havet før de fikk lov å komme hjem igjen, fordi at de ble beordret til å være ute, beordret til tjeneste, og ble alt på til dårlig behandlet i ettertid. Og det skal være anslagsvis ca. 10 krigsseilere igjen nå som lever. Selvfølgelig skal vi ta våre ansvar og ta vare på de 10 krigsseilerne. Selvfølgelig. Det sier shit, selv om noen av de bosatte seg i utlandet. For noen av de ble jo tvungen i utlandstjeneste, og for eksempel endte jo opp med, ja, en ting er jo at de endte opp med en ekstra familie i England, for eksempel. Men noen hadde jo ikke etablert seg med familie og barn enda innen den tiden, så de etablerte seg i England og tok statsborgerskap der, og selvfølgelig skal vi, siden de kjempet for vår frihet, ta vare på dem da. Det sier seg selv, det er ansvarlige greier å gjøre, for å si det sånn da. Vil bruke flere oljemilliarder i fattige land. Norge gjør ikke nok for å kutte utslipp i utviklingsland, mener SVs Kari Elisabeth Kaski. Nå vil det ha en ny regel for bruk av oljepenger utenlands. Men nå gjør to ting det nødvendig å revidere regelen for regel for handlingsregelen, altså på det hvor mye vi kan bruke prosentvis av oljefondet, for å si det sånn da. Det er det at et gigantisk og stort prekært behov for å lykkes med rask klimaomstilling, sier hun. Så hun mener altså skal forholde oss til handlingsregelen indirekte, men skal kunne pøse på ekstra for utlandet. Det er altså ingenting som er så bra for sosialister som å bruke andres penger og fordele til andre. Og jeg sier ikke at vi ikke skal hjelpe og bistå med klimautfordringen. Jeg skal komme tilbake til det litt i ettertid mot slutten av sendingen i dag, som ikke blir så alt for lang, for å si det sånn da. Men vi har altså sykt mye å ta tak i, og jeg forstår at det kan være inflasjonsdrivende og alt det her, jeg forstår utfordringen vi står i, men jeg mener vi må ha en helt annen approach på klima og hvordan vi skal fordele og bistå der. Vi må ha frislipp på teknologi, innovasjon,
i det hele tatt. Det har jeg snakket om veldig, veldig mange ganger før, for å si det sånn da. Så at det, nei, bruk av andres penger, det er noe man elsker i SV, og jeg blir bare, kjenner bare blir provosert, og jeg skal ikke begynne å prate noen ting om at vi burde ikke brukt på hjelpe fattige land og så videre, for det mener jeg, vi har et ansvar, vi har et moralsk ansvar, og i det hele tatt, så det er ikke det det går på, men det er bare det at bruk av andres penger, det er veldig lettvint i SV, det har det alltid vært, og i det hele tatt, og det er en skam da. Referatet avslører økonomisk krise i NSM før ulovlig lån. Justisdepartementet sier at de ble varslet om NSM økonomiråd i oktober, men allerede i juni gikk budsjettalarmen i departementet, viser dokumenter som NRK har fått innsyn i. Da NSM-direktør Sofie Nystrøm måtte gå på dagen 8. desember i fjor, var forklaringen at departementet nylig hadde avdekket ulovlig lån på 200 millioner kroner fra Jon Fredriksen kontrollerte Norwegian Property Eier av NSM som leide lokaler på Fornebu. Departementet har både overfor Stortinget og i egen tidslinje om saken fremstilt det som at det først ble varslet om en budsjettsprekk i NSM i midten av oktober. Men dokumenter NRK har fått innsyn i viser at budsjettalarmen gikk Justisdepartementet allerede før sommeren i fjor. Under et såkalt etatstyringsmøte mellom NSM-direktøren og departementet 14. juni ble det klart at NSM lå langt over tildelt budsjett. Her er altså Emilie Enger Mehl. Hun blir spart, som har gått ut egentlig basically å løgge til det norske folk, løgge til Stortinget om hva som har skjedd og tidslinjen har skjedd, og i det hele tatt, mens Sofie Nystrøm måtte gå på dagen 8. desember i fjor. Det er altså den dyktige, kompetente personen som må ryke, mens den udyktige, ukompetente personen er den som får lov å sitte igjen da. Dette synes jeg er en skandale, spør du meg, for å si det mildt da. Og jeg liker ikke at man skal få lov å slippe unna sånn, fordi man er flink, fordi man er pen. Pen og ung, kan man si det på den måten. Jeg har altså erfart Emilie Enger Mehl, og jeg synes ikke hun er flink. Jeg vet at jeg provoserer noen, for de synes hun er så flink, men jeg synes ikke hun er flink i det tatt. Jeg synes hun er inkompetent, for å si det rett ut da. Men Sofie Nystrøm fremstår for meg som mer kompetent da, så yes. Nei, som sagt, bare litt på det med klimafighten. Jeg skal ta IV på slutten nå. Folkens, jeg er på slutten. Ta noen litt personlige kulturelle råd mot slutten her da, men i en hverdag som er utsatt og utfordrende og økonomisk tøff og vanskelig, så har jeg meldt meg på en del ulike tjenester hvor jeg kan drive med spørreundersøkelser for diverse type oppsamlet poeng for å få litt gratis kinobillett og den type ting da. Så. Og akkurat i dag, før jeg gikk i gang her med dere, så kom det en ny spørreundersøkelse som var veldig på skulle pushe meg til å akseptere og gi dem et svar på hvor mye var jeg villig til å betale i ekstra skatt hver måned, eller hvor mye prosentvis av mine utbetalinger jeg er villig til å betale for å berge klima, for å få ned CO2. Så om min skatt, at jeg betaler mer skatt for ned CO2, bare koblingen av seg selv er grotesk. Den er disgusting og den er ekkel og grotesk. Jeg er klimamann, jeg er miljømann, jeg er miljøoptimist, jeg er klimaoptimist, men narrativet på at det bare går på at vi skal få livet jævligere for at vi skal berge klimaet, er det eneste narrativet de klarer å koke ihop. Hvor er fokuset på, altså vi kan ikke gjøre hverdagen dyrere for folk flest nå, for det går til helvete for folk og deres økonomi. Det går så til helvete for deres økonomi, og min økonomi. Altså en ting, ja, etter uendelig antall operasjoner i nakke og rygg og diverse styrkdom og sånn, så ble jeg ufør. Jeg tappte 400 fucking tusen i årsinntekt på det. 400 tusen i årsinntekt tappte på det. Jeg kan ikke få min hverdag dyrere. Og jeg er ikke alene, mange den. Hvor er fokuset på at vi skal ha frislepp for næringslivet som skaper klimaforandringer, som skaper miljøløsninger? Hvor er narrativ og forståelse på det? De må få skatteamnesti i 10, 15, 20, 30 år bare for å skape løsninger som fikser miljøet, så fikser klimaet. Hvor er det narrativet? Hvorfor handler det bare narrativet om at alt skal bli dyrere for oss for å berge klimaet? Klimaet blir ikke bedre at vi blir fattige. What the fuck? Hvor er den jævla annerledes narrativet på at de som skaper løsninger, jeg er veldig teknologisk innovasjonsoptimist, hvor er narrativet i storsamfunnet på at det er det som er løsningen videre? Det eksisterer ikke. Det burde vært gratis å etablere seg i Norge over de neste 20-30 årene bare for å redde klimaet vårt. Hvis du har løsninger som er relevant for å berge klimaet vårt. Åh, jeg blir bare så forbannet irritert at det eneste vi klarer å fokusere på er at ja, det må bli dyrt for oss. Vi må bli fattige. Da berger vi klimaet. Nei, jeg blir bare så jævla oppgitt. Så
Ja, sånn er det. Simen Vella har vært mye i styret og strir det siste. Jeg skal prøve å nå ut til Simen hvis det er noen som... altså, jeg har sendt melding til Simen, men jeg vet ikke om jeg gjør det. Men jeg gjerne bare ta en kort liten prat med han, bare om bare 15-20 minutter. Hør du det, Simen? Bare for å få løftet av frustrasjonen din. Altså, det er jo det her med tinderifiserte... satt opp likestilling kvinner mot menn, men menn er tapere for tida, sånn at det er, at hvis man ikke klarer å ta den debatten uten å si haha, du er mot kvinner, det, nei, det er helt sprøtt, så stå på videre, Simen. Ja, jeg ønsker deg lykke til, jeg håper du klarer å stå i den stormen, og det gjør du, for du er en fantastisk dyktig fyr, og du har vært som gjest her hos oss før, så søk opp Simen Velle, Liberalen podcast, så får du høre det. Vi snakket langt over en time sist, så god episode det, altså. Bare litt kultur mot slutten, litt... ja, by the way, jeg har tatt litt time-out på å lese tunge ting. Jeg har lest ferdig Jan Arild Snoens bok Anti-amerikanismen, og jeg vet jeg ligger bakpå, for jeg er egentlig vanligvis når Snoen skriver bøker, så lover han å intervjue han innen mars, for da begynner han på nytt prosjekt, og jeg vet han har begynt på nytt prosjekt, men helse mye har vært så insanely dass jeg ikke har kommet så langt da. Men jeg har lest ferdig, jeg har notert ned, så skal jeg nå ut til Jan Arild. Jeg er sikker på at han godtar at jeg... litt senere enn vanlig, som jeg jo alltid er da, i et intervju med han da, skal komme tilbake til det da. Men jeg har tatt litt time-out da, så at jeg har lest en ny forfatter, som har gitt ut 4 bøker nå, Heine Bakkeid, som skriver om tidligere spesialenhets oversleder i spesialenheten i politiet, Torkil Aske, altså det her er jo bare fiktivt, som har fått sparken på grunn av ting og tang som skjer i livet, så han er nærmest blitt privat etterforsker, hvis vi kan si det på den måten. Det er 4 bøker som er kommet. Jeg har lest de 2 første til Heine Bakkeid om Torkil Aske, som han heter. Jeg har begynt på 3. og har en 4. bok liggende klar. Han skriver ufattelig engasjerende og veldig leseverdig. Og den siste boka vant faktisk Riverton-prisen, så det gleder jeg meg til. Akkurat nå er jeg da midt i bok 3, så... sjekk ut Heine Bakkeid hvis du vil ha noe krimforfatter, og det er jo påske snart og alt det her da. Så litt kultur til det til slutt her nå da. By the Border Festival i Halden, som drev av noen folk her i samme fjor, som har også en annen festival, By the Pond, som ble flyttet, så jeg tror nok egentlig Toto skulle ha vært headliner der. Den blir da i juli. Jeg kjenner jo da Steve Lukather i Toto, Greg Fillinganes og Shannon Forrester tilbake. Greg Fillinganes keyboard, vokal, i det hele tatt, som har vært med Stevie Wonder, Michael Jackson, og i det hele tatt John Mayer nå siste årene, han er tilbake i Toto, og Shannon Forrester, en fantastisk trommis ut av Nashville, som har vært med i Toto før, tilbake. Ingen kan erstatte Jeff Porcaro i Toto, men Shannon Forrester er noe av det nærmeste. Jeg hørte et helt opptak fra Nashville i den andre Nashville i USA nå for noen uker siden. Det er Toto, en fantastisk slag, så hvis du digger litt god gammel 80-tals fantastisk skede, og de synger bra, de er bra og i det hele tatt, og det er fantastisk, så By the Border i juli, der er Toto headliner. Bestill deg billett, det kan jeg bare si, du kommer til å få en fantastisk opplevelse. Ta nå vare på deg selv nå, kjære lytter, så får du litt ut i livet, og du kan kose deg ut i naturen. Det er så viktig nå når det blir vår, og det lygner og linner i siv og pust og alt som er, så ta vare på deg selv, ta vare på dine, husk det. Vi står i driten i fellesskap, mange av oss, vi står i driten, men det er da det er viktig å bruke styrken av den sterke makt i hjernen. Den hjernen kan påvirkes til så himla mye. Ta en time-out hvis du er sliten og stress. Jeg har en liten time-out. Jeg jobber med å komme meg tilbake, og jeg vet det er mange som har etterlyst SMB Norge-podcasten. Jeg jobber med å komme meg tilbake, men jeg har vært så drit i helsa, og jeg må som oftest dra inn til Oslo for å gjøre opptakene, og jeg skal komme tilbake, jeg lover det, men ta noe vare på deg selv. Les en god bok, nyt livet, og kom deg ut i naturen. Det betyr så veldig, veldig, veldig mye. Så hvis du vil ha bidratt til en frivillig krone til Liberalens redaksjon, så gjør det på Vipps nummer 579172, Vipps nummer 579172. Jeg hadde blitt så glad om du bidrar til oss. Det betyr så mye for oss alle sammen. Les dine daglige nyheter på liberalen.no. Det betyr også mye med en liten liberal vri, som jeg nevnte tidligere i episoden, så finnes ikke den perspektivet lenger snart. En liberal, fri, liberal, varm, god side av tanke i det liberale miljøet finnes nesten ikke i medie samfunnet lenger, så det betyr mye at det er noen som tør å stå opp for det, altså. Men
Men vær et medmenneske og still opp for dine nærmeste, og i det hele tatt, det er veldig viktig både for helbredet og alt som er da. Så yes, da skal jeg gå inn for landing og få ut denne episoden til dere, så får vi se hvordan det blir med Super Tuesday, og så ser om det ikke hele trekker seg ut eller ikke. Vi må stå på videre. Ja, vi får se. Frem til neste gang så får vi bare høres igjen. Vi høres. Hei da!